Hei! I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du kan legge til en egendefinert dag i helligdagstabellen for ditt firma, og hvilke alternativer du har for denne dagen. Du som administrator har tilgang til fanen innstillinger og undermenyen spesielle dager. Dette er en tabell med forhåndsdefinerte norske helligdager. Mange har lokale avtaler som sier at for eksempel onsdag før skjærtorsdag er halv arbeidsdag, altså fram til klokka 12. Selv om denne utgangspunktet er en normaldag fram til klokka 18. Denne dagen er ikke en del av den ordinære helligdagstabellen, men nå har du mulighet til å legge den til. Det kan være andre situasjoner også, for eksempel at du ønsker å definere dager i romjulen som fridager. Vi kan ikke legge til en dag bakover i tid. Når jeg spiller inn denne videoen, skriver vi september 2020. Så nå vil jeg legge til nevnte onsdag før påsken i år 2021. Vi ser her at påsken er helt i starten av april, og onsdag før skjærtorsdag blir da 31. mars. Ved å trykke på knappen «Legg til dag» åpnes dette vinduet. Jeg skriver inn det navnet jeg ønsker at dagen skal ha, og jeg må være påpasselig med å velge riktig dato. Videre har du tre valg. Per definisjon er dette som nevnt en normal dag, men jeg kan også velge at det skal være en fridag. Da vil alle de ansatte få null timer i kalender denne dagen. Og i det nederste valget kan jeg fra denne nedtrekksmenyen velge en av vaktkodene som er definert for firmaet. Her er det viktig å nevne at du på forhånd må ha opprettet denne vaktkoden du ønsker å bruke. Dette gjør du fra hovedmeny arbeidstid. Og hvis du er usikker på hvordan du lager vaktkoder, så finner du også en video for dette her i denne YouTube-kanalen for Visma Payroll og HRM. Jeg velger den vaktkoden jeg har valgt å kalle for halv helligdag. Vi ser den er 4 timer, og trykker lagre. Jeg ser at dagen blir lagt til i tabellen, og strengt tatt er det ikke en rød dag. Men vi ser at vi har valgt å behandle den som noe spesielt, altså 4 timer. Og til slutt skal vi sjekke kalender i påsken og se hvordan det ser ut for de ansatte. Dagen har fått en sort firkant rundt datoen, og vi ser at navnet vi definerte står beskrevet i cellen. Og vi ser også oppe til høyre at det er en 4 timers arbeidsdag. Samme for ukevisning. Så ser vi på det skraverte feltet at vi starter klokken 8 og slutter klokken 12. Og navnet har vi også her i headingen. Så da gjenstår det bare å si god påske!